Hei alle sammen, vi enda en uke nærmere fritt valg, og stemmene hagler inn på SMS. Velkommen tilbake igjen, det igjen tid for deng, og de aller fleste går og gleder seg til det første showet I sesongen, som har fått navnet Fritt valg. Et lite unntak ble plutselig meg forrige torsdag, da det ble klart at jeg ført opp som et av alternativene du kan stemme på som gjestedommer mellom Argon og Knoke. Akkurat det ikke drømmejobben min, men slik reglene så det opp til deg å bestemme hva som skal skje den 14. september I Bullsalen I Oslo, 200 meter fra Stortinget. For ordens skyld, her en oversikt over alle alternativene du kan stemme på. Vi får en forsmak på oppgjøret mellom Norgesmester Garm Støylen og utfordret til titlen Hannibal. På fritt valg vil de to møtes I en tag team match, og det opp til deg å velge hvem de skal ha som partnere. Hvem kan slå ikonet? Erik Isaksen har en stående utfordring til alle som ikke har møtt ham I kamp tidligere. Klarer du å slå ham I kamp, belønningen ganske enkelt skryteretten hvor du kan si at du har slått den aller beste wrestleren Norge noensinne har laget. Hvem skal dømme mellom Argon og Knoke? De to har opparbeidet seg en feide som bare har eskalert med tiden. Argon har hisset opp Knoke til et nivå hvor Knoke villig til å legge all fornuft I side for sjansen til å mose den unge jyplingen. Valget ditt på hvem du ønsker å sende mellom dem som dommer I kampen. Wrestling.no stedet du kan få med deg alle de siste nyhetene om norsk wrestling. Og denne ukens største overraskelse kommer fra Zakariel, som forteller oss at han neppe kommer til å ta flere kontrakter på kamper fremover, da han plaget av skader. Vi får håpe det ikke hindrer ham å fortsette I NWF I en eller annen form fremover, og ønsker ham riktig god bedring. Forrige ukes kamp viste Marcus Lex I en debutkamp som ikke akkurat overviste om at han var noe stor trussel alene utenfor Incognito, når han ble ganske enkelt og greit slått ut av Adrian Storm I første runde. I dagens kamp, andre innledende runde fra Onkelo-turneringen, hvor den mye omtalte Argon møtte Ruslan I det som skulle være et svært blodig oppgjør, der var kampen litt mer spennende. Ruslan! Come on, Ruslan! Come on, Ruslan!
Kire. Argan gikk videre til finale, og Russland brakk nesa på to steder i denne kampen. Noe som forteller oss at Argan ikke skyr noen midler for å oppnå viljen sin. Og det var alt for denne uken, og husk at hver torsdag tid for deng på wrestling.no. Og ikke gå inn og sjekke da, og stemme på hvem du vil ha som dine favoritter på fritt valg.